Yo, hei, halla! Velkommen til en helt ny video. I dag så er det draft igjen, fordi folk digger disse draft-videoene. Og i dag så skal jeg vinne en draft med de laveste spillerne, siden jeg tok de høyeste forrige gang. Og så må jeg bare si tusen takk og 2000 abonnenter. Det har gått så fort, og jeg har ikke planlagt noe 2000 spesial, så det jeg trenger fra dere er at dere kommer med forslag nede i kommentarfeltet til hva jeg kan gjøre for en 2000 spesial. Jeg tenkte kanskje en Q&A, spørsmål og svar, så dere kan bli litt kjent med meg. Men dere får selvfølgelig velge det. Så kom med gode forslag, så skal jeg lese alltid gjennom alle kommentarer. Så får vi finne ut av noe kult for den 2000-videoen. Og ikke glem å abonner. Fortsatt veldig mange som ser på videoen som ikke har trykket abonner, så klin til den der abonner-knappen, så blir vi alle glad, fordi det er så gratis å gjøre. Så slenger du igjen en like i samme slengen. Smile. Vi hopper inn i draft. Vi hopper inn i draft laveste spillerne i dag. I dag så skal jeg kjøre en 4-4-2 flat. Ja. Kom igjen nå. Får jeg alltid uflaks med kapteinene mine? 84 og 76. Så ikke sant, da blir det kåke. Dette kan bli spennende. Oi, her tror jeg alle er høye egentlig. 87, 95, 85, 86, 93. Da blir det Karim. Karim Benzema. Blir det Aggis her da? Det blir det. Litt av Aguero. Aguero, kom igjen. Over 80 tror jeg er lavest. I en 65. Fy søren Klybe. Flisvære Hudson da. 77. Yes, jeg kan velge mellom Mouch eller Huddy. Huddy, Huddy. Da tar jeg Huddy jeg, ass. Og jeg har blitt grillet, for å si. Ass. Kom igjen her. Å, 85 på Tomori. Yes. Nydelig. Oi, Alba er liten. Steike. Kom igjen da. Kimmich, tror jeg. 76, nei, 75. Det er Pereira, faktisk. Det er bra kort det er, faktisk. Skal jeg begynne å si faktisk i stedet, eller? Garincha er lav. Ja, 1,69. Det er Garincha. Det er nydelig å se. Hvor er inn der? Kom igjen. Jeg tror det er Gomez. Ja, han er liten. I søren Glybe. Kom igjen. 72 på Coutinho. Og 73. Felipe Coutinho. 73. Jeg tar Mena, for jeg får ikke bruk for Bernardo. Jeg tar Bernardo, for jeg får... Kanskje jeg får bruk for den. Oi. William. Det er William. Mye vinger. Får du si det sånn? Jeg får noen midtbaner. Jeg må Messi vinne, faktisk. 70, 60. Hvem spiser nede i Sør-Amerika? 78 høy. Nei, 68. Der er jeg dønn. Oi, sikkert han er. Alle de kolomorne-spillerne er jo lave. Han her er faktisk god, jeg har hørt. Florenzi, Renan Lodi. Da må han spille midtstopper, tror jeg. Nå må jeg få en bra keeper som er lav. Lis, Navas. Det er jo ikke bra. Dette ble faktisk mye dårligere enn det jeg så for meg. Skal jeg være helt ærlig. Sånn her blir laget faktisk. Det blir spennende, for å si det mildt. Så vi bare hopper i det, vi. Gå for å vinne. Da har vi match nummer 1 her. Oi. En norsk fyr, ser du sånn. 92 rangert. Åh, det her kan bli spennende, for å si det sånn. Der sitter en. Kun Aguero. Det er deilig. Og der er det to. Kun Aguero.
Boom! Mr. Hudson Odoi! Leik. Det er leik. For et mål, egentlig. Deilig Aguero hat-trick. Det scream-kortet hans er ikke så dårlig, da. Da får vi rage-quit nå. Da snakkes vi i game 2. Da har vi match nummer dos. Det her var ikke så sykt bra, egentlig. Dette kan vi slå. Dette kan vi slå. Absolutt. Let's go. Så slipper jeg inn der. Oi, oi, oi. Mendy. Der ja, kickoff. Det liker vi. Det liker vi. Let's go, Garincha, Garincha, Garincha. Garincha, Garincha. Der er det to. Keeperen min er jo helt lost. Åh. Er det mulig? Se på keeperen. Prøver ikke engang. Takk! Fy søren, en babu som misstopper er juks. Jeg kødder ikke. Steike. Må jeg ha AIDS da for å... på mål. Takk! Deilig, Gomez. Kommer inn på og skårer. Nå må jeg bare holde seieren, for han her er ikke dårlig. Det er jobb. Olé, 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 olé. Se den her. Oi, oi, oi. Her får vi rage quit, deilig. Yes, da ses vi i game 3. Og i semifinalen møter vi... Oi, dette er et sykt lag faktisk. Fy søren, så bra lag. Det kan bli tøft. Får håpe han er dårlig da. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Dægern. Det er jo nydelig. Helt fantastisk nydelig. Der flytter han keeperen ut av gata. Og det blir rage quit. Der kom han. Deilig, da er det finale. Med de laveste. Sykt dårlig lag, spør du meg faktisk. Men vi gønner. Og her har vi finalelaget. Oi. Icons på icon på icon på icon på icon da. Det er jo med. Ja, vi kjører. Og så lager jeg straffe. Nei, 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 nei. Å, det er så dumt av meg. Det er så dumt. Men vi smeller rett tilbake. Kickoff. It's my city. Let's go. Oh! For et sinnssykt stygt mål. Oh my god. Klager ikke jeg, ass. Ass, ass, ass. Så får han et mål fordi jeg stiver og surrer igjen. Han får to gratis mål.
Så får den enda ett. Ok, nå må jeg bytte, nå må jeg gjøre noe bytter her og vinne. Helt ærlig, han her er dårlig. Deilig! Åh, det er så viktig. Jeg må vinne den her. Kom igjen. Er det mulig? Han her ligger så dypt at det er helt umulig. Med den petiten hans og Campbell. Sjuke spillere. Åh, jeg er så lei. Han bare løper og ligger så dypt. Åh, jeg blir sur. Det er så irriterende fordi jeg ga han de to første målene helt gratis. Og så bare legger han seg nedpå. Så har han ikke fått et eneste rødt, og det skjønner jeg ikke. Der er jeg faktisk dønn, ass. Nei, det blir for dumt. Det blir for dumt. Det blir så dumt. Kom igjen da, få noe bra. Nei. Åpne de pakkene da. Får vi satse på at vi kanskje får noe i dem. Åh, jeg er fortsatt sur etter den der finalen. Spiller så kjedelig. At jeg gir de målene er så dumt. Men seriøst, folkens. Ta så sleng igjen en like. Det var ikke noe bra laget. Oi, her er det noe jo. Inform, ikke Woka. Jeg bare skipper. Don't care, really. Wright Phillips. Costorana, discard. Smooth. Men seriøst, da avrunder jeg her. Så snakkes vi faktisk i neste video. Kom med kommentarer om 2000 spesial. Og følg meg på Instagram. Send en melding hvis du lurer på noe. Eller om du har en iCompack du vil at jeg skal åpne. For jeg har allerede åpnet 4-5 stykker. Men det er ikke nok til en helt ferdig video enda. Så jeg venter litt grann forløpig med det. Men med det så snakkes vi. Shalabais.